Vi ser skyggen av fremtiden. Denne damen, hun har akkurat blitt en mor. Hun har fått baby, og hun ute og går tur med den nyfødte babyen sin. Kvinnen har på seg hvite øredobber, og hun har sminket seg. Her ser vi at hun har på seg lilla øyenskygge over øynene på øyelokket. Hun har satt opp håret I en knute. Hun har på seg en hvit, ermeløs trøye. Den ermeløs, så vi ser armene. Og den ganske tett sittende, så vi ser kroppsformen. Og så har hun på seg en yogabukse. Den yogabuksa, den mørkerød, kanskje vinrød, lilla. Nei, vinrød. Denne yogabuksa, den vinrød, med enda mørkere vinrød prikker. Og så har hun på seg hvite tennissko. De har lisser, som også sånn mørke vinrød. Det samme farge som prikkene på yogabuksa. Og så har hun på seg lilla sokker, og den lilla fargen, det samme farge som øyenskyggen. Så denne kvinnen, hun ute og går med babyen sin. Hun skyver på en barnevogn. Så babyen, den ligger I en barnevogn. Jeg kan se litt nærmere på barnevogna. Dette en liggevogn. Så noen barnevogner sittevogner hvor barnet kan sitte, og noen liggevogner hvor barnet kan ligge. Og liggevogner, det veldig vanlig når babyen nyfødt, for da klarer ikke babyen å sitte. Så dette en liggevogn, den har en solskjerm, denne hettelignende greia. Det en solskjerm som man kan trekke opp for å skygge for ansiktet til babyen hvis det blir mye sol. Vogna, den mørkelilla. Den ikke vinrød. Dette vinrødt, dette lilla. Så vogna, den mørkelilla med hvit kant, hvit langs kantene, både langs kanten av solskjermen og kanten av liggedelen. Så her så har vi den delen som babyen ligger I. Inni der så det en madrass og en, det sikkert litt sånn dyne og forskjellig, jeg vet ikke. Det ganske varmt her, kanskje de ikke bruker dyner, kanskje det bare et litt teppe. Og så her så har vi da understelle på vogna. Der det en kurv hvor man kan legge alt mulig egentlig. Bleier, tåteflasker, barnemat, ekstra vannflasker til moren, sånn at hun kan få seg litt vann hvis det blir litt varmt mens de går tur. Her har vi to hjul. Det sikkert fire. Vi ser bare to. Så denne stanga, håndtaket som hun skyver på, det lyselilla, og resten av vogna mørkelilla og med den hvite stripen. Og så blir det interessant her, for vi ser skyggen. Her ser vi at det en skygge fra denne damen, men skyggen ikke lik damen. Her ser vi at damen hun har satt opp håret I en knute, men skyggen har ikke noe knute på håret. Og hvis vi ser på skyggen fra barnevogna, så har ikke det ikke det ikke skygge fra en barnevogn, det skygge fra en rullestol. Så og her også så ser vi at hun som sitter I rullestolen, hun har satt opp håret I en knute. Så dette denne kvinnen I fremtiden. Her ser vi skyggen av kvinnen når hun har blitt gammel, og når babyen har blitt voksen. Så her det den dattera til denne damen går og skyver på rullestolen som moren sitter I. Så det det denne moren, denne damen, hun har akkurat blitt mor, hun har fått en baby, og hun ute og går tur
med babyen I en barnevogn. Babyen ligger I liggedelen av barnevognen, og solskjermen slått opp for å skygge for sola. Og bak moren og babyen så ser vi skyggen av dattera og moren I fremtiden, hvor moren sitter I en rullestol, og dattera skyver rullestolen.